Oppgave 5D, øving 4, det dreier seg om den der tømming av spesialgods fra vogntog, som var den oppgaven her. Spesialgods på varemottak, og vi hadde sannsynlighetsfordeling av P. Og så hadde vi definert Y på den måten der. Og der Y er altså når det er tre vogntog som står foran i kø. Og da skulle vi finne vare av Y, altså som er variansen til ventetida. Vi skulle finne altså vare av Y. Men det som er litt av problemet, vi kan jo finne den vare av Y på vanlig måte, men vi kjenner jo ikke fordelingen til Y, vi kjenner bare fordelingen til X. Altså vi kjenner ikke Y-vekta, den kjenner vi ikke, men vi kjenner derimot X-vekta. Og derfor må vi finne en sammenheng mellom X og Y. Og da ser vi her, hvis vi bare setter inn her, var av Y. Men det står jo oppgitt i oppgaven at vi kjenner sammenhengen mellom X og Y. Og sammenhengen mellom X og Y er dette. Nemlig at Y er det samme som X1 pluss X2 pluss X3. Og nå kommer vi til det punktet da vi er nødt å bruke følgende formel som står i formelsamlingen, og så står det i kompendiet. For her ser vi at den formelen der sier at var av a ganger x pluss b ganger y er lik var a i andre ganger var av x pluss b i andre ganger var av y pluss 2 ganger a ganger b ganger kovariansen mellom x og y. Men det vi har, i vårt tilfelle, så har vi at vi har bare x1 pluss x2, om du vil. Og hva er vår a i det tilfellet her? Jo, vi kan se på at vi har nesten som en usynlig ener her, en usynlig ener der, og en usynlig ener der, som vi ganger med. Det betyr at i vårt tilfelle, for oss her nå, for oppgave 5D, så betyr det at vi har A lik 1, og vi har B lik 1. Og vår X lik X1, og vår Y lik Y2 da. Men da gjør vi det da, for da blir det her på en måte 1 i andre ganger var av X1 pluss 1 i andre ganger var av X2 pluss 1 i andre ganger var av X3 pluss, og så må vi huske på det kovariansledet. Og hva er kovariansledet for vårt tilfelle? Må vi regne ut det da? Men vi har jo oppgitt i oppgaven at de er uavhengige. Trailer nummer X1, X2 og X3. Trailerne er uavhengige etter hvert som de kommer inn. Men når vi er uavhengige ting, så betyr det at da er vi på en måte verdensmester. Og er vi verdensmester, så er vi i hvert fall Norgesmester. Og det betyr at hvis vi er Norgesmester, så er de ukorrelert, og denne er lik null. Og hvis vi er verdensmester, så er de i hvert fall ukorrelert. Det betyr at da er denne lik null, fordi at vi har det uavhengig. Så det vi har da, pluss null om du vil. Så fordi at vi har uavhengighet, så det er null her, men det er denne formelen vi bruker. Altså den formelen der oppe. Og fordi, altså selv om x1 er ikke lik x2 er ikke lik x3, for ventetiden på de forskjellige trailerene er jo forskjellig, så er likevel, selv om, så er likevel variansen til den ene lik variansen til den andre, som er lik variansen til den tredje. Altså variansen spredninga til vekta
enn den samme for hver enkelt trailer. Selv om de stokastiske variablene forskjellige. Så det betyr at denne karen her den samme som denne karen her, den samme som denne karen her, som den samme for alle trailerene. Og derfor så det her lik 3 ganger var av x. Og vi nødt å gå via denne setningen her i dette tilfellet. Og hvis du ikke går via denne setningen her, så får du nesten utgangspunktet 0 poeng. Ikke så brutalt da, så det, men nesten. Da får du maks 20-30, maks 40 poeng. Mens dem som bruker en setning her, men likevel feil, får 80-90-95% rett. For hele essensen i oppgaven her ligger her nå. Der det blir en i andre, så bare blir en. Og fordi at vi har uavhengighet, så forsvinner det kovariansleddet. Og da, og så må vi argumentere for at disse her lik, selv om variablene forskjellige, så likevel spredninga den samme, og også forventninga den samme. Og derfor så blir det bare 3 ganger. Men, siden vi nå har at vi kjenner jo x-vekten. Men siden vi kjenner x-vekten, så kan vi, og dette jo en x. Da har vi gått fra y-verden, som vi ikke kjenner vekta til, men gått via en setning der da, og kommet over til x-verden. Men i x-verden, der kjenner vi jo fordelingen. Den oppgitt, så da regner vi ut her på vanlig måte. For eksempel ved hjelp av variansetninger, eller ved hjelp av definisjonen, det kan du velge. Smak og behag. Kanskje litt enklere å gjøre det via variansetninger. Men hovedpoenget vi kjenner ikke vekta i y-verden. Hvordan løser vi det problemet? Jo, vi konverterer oss fra y-verden til x-verden via den setningen her. Og korrelasjonen forsvinner av denne grunnen, på grunn av uavhengighet. For hvis de uavhengige, verdensmester, så du i hvert fall ukorrelert Norgesmester. Bam, bam, den blir 0. Og en i andre jo bare 1. Og så de lik, det blir 3 ganger. Så akkurat det å regne ut denne gjør vi på vanlig måte, så det overlater til dere. Men dere kan bruke Excel-arket for eksempel. Her. Ser dere det? At oppgave, jeg tror det er oppgave 5 der, ser du? Så har jeg lagt inn vektene i x-verden. Så har jeg lagt inn vektene i x-verden. Og jeg har også lagt inn her det dere sannsynligvis trenger, så her kan dere bare regne ut variansen. På en veldig enkel måte. Eller dere kan bruke kalkis hvis dere foretrekker det. Da var det den viktige kommentaren i oppgave 5D, øving 4.